Hvorfor dro jeg til Kamerun? Jo, jeg skulle egentlig vært til Mosambik, men så ble det en orkan der nede som ødela hele leiren vi skulle vært i. Så skrev jeg til en fyr som heter Terje Henkel og sa at har du ledig plass på din ekspedisjon i Kamerun? Så sa han at det har jeg hvis du betaler. Og det gjorde jeg, og vi kan vel si at å dra inn i en sånn regnskog, det er ikke akkurat a walk in the park, for å si det mildt da. For det første koster det penger. Det koster 12 000 kroner å få samletillatelsen. Så der begynner vi der altså, og så er det resten da. Men jeg har jo et lite firma som heter Fungiflora. Firma du aldri har hørt om, det er slogan for firma. Og så jobber jeg litt innimellom, og så tar jeg penger derfra til å bruke, for det er ikke noe vits, og så gjør det noe annet enn å drive med soppturer. Så det gjorde jeg, og der, det prosjektet som Terje Henkel har vært med på, det er et prosjekt som går over 5 år, og dette var det siste året. Han undersøker en svær ektomykorrhiza, skal vi si, felt, som har en plante som heter Gilbertonidendron, hører hjemme i myrtase uten at det sier noe. Men det var et område på en 300-400 mål, og de ligger spredt utover i denne regnskogen. Dere skal få se på et bilde snart. Og der har han ligget sånn 2-3 måneder hvert eneste år med en ekspedisjon og samlet alt som heter ektomykorrhiza for å se hva som vokser der og få den. Så det var bakgrunnen. Og man flyr da til Paris og fra Paris til Yaoundé, og så blir man hentet med bil etter å ha sovet en natt eller to i Yaoundé, og så reiser man bort. Det tar en 7-8 timer med bil, og de to siste timene er på en ekstremt, og nå sier jeg dårlig vei. Jeg tenkte nå kommer vi ikke opp av den grøfta, men det gjorde vi. Og så kan vi begynne også å snakke om hva vi gjorde. For de av dere som ikke var til stede på geografitimen av Vestafrika, Kamerun er her nede, det er Gabon, det er Nigeria, og Kamerun ligger her og strekker seg et stykke oppover her. Geografisk sett så var dette en tysk koloni til omtrent opp til første verdenskrig. Da tappte jo Tyskland alle koloniene sine, og så delte franskmennene og engelskmennene det i hver sin del, men til slutt så sa engelskmennene ok, vi gjør en byttehandel og så videre. Dermed så ble det mer fransktalende, så 90% er på fransk i den der delen. Ja, og vi skal inn her borte i denne området her, der ligger det en svær nasjonalpark, og dette dreneres da ned til Kongobekkene på den måten her, skal vi se. Ja, her ser dere da regnskogen i Afrika, den strekker seg her borte, den er til dels mye ødelagt bortover her allerede, det er alt for mye folke, men i Kongobekkene så er det altså fremdeles ganske mye intakte skog. Og vi, her har dere selve landet, man lander der, og denne parken den ligger borti her og er på 30 000 kvadratkilometer, så det er en ganske svær park for å si det mildt. Og her er det pygmer, det er skogsgorilla og skogselefanter og en del sånne ting, så det er et ganske stort område. Vi reiste da bortover, og så blir man da satt over denne elven, som er grensen til reservatet. Så ligger det en liten pygmeleir. Okay. Ja, det ligger en pygmeleir akkurat på den andre siden. De har samlet, håper jeg, to pygmestammer der, for at disse stakkars menneskene skal jo ha anført seg en skolegang, hvilket det, man kan lure på om er det egentlig. Hadde det ikke vært bedre at de fikk lov til å gå? Jeg har jo truffet dem i jungelen en to ganger før, og da kommer altså far, mor og tre barn, og alt de eier og har, det er, henger i tørkle over ryggen. Ikke sant? Ferdig med det. Og så kan man tenke på hva vi har innimellom sånn, når man synes man har kanskje for mye eller for lite, alt ettersom. Vel, vi ble satt over elven, og her er elvene. Vi er, riktignok er vi på 600 meter over havet, men alle elvene ser sånn ut, så det er ikke noe sted du kan vasse over elven, for å si det sånn. For de er en halvannen meter dype. Fordelen er at vi er såpass høyt oppe, og det er såpass kraftig strøm, at det ikke er bilharzia der. Det er en litt ondartet sykdom man kan få. Men så når vi var ferdige med feltarbeid om dagen, sånn ved 4-5-tiden, så hoppet vi alltid i elva. Det var i hvert fall litt fordelaktig det da. Her har vi da en bro som var felt for å komme seg over elven og videre inn til leiren.
Og her har vi denne gjengen. Der har vi Terry Henkel, som er amerikaneren. Han opererer da selve budsjettet og sånt. Det er et budsjett på $400,000, som han har hatt over 4-5 år. Så er det han fyren der som heter Noah, som er fotografen og alt mulig mannen. Og så er det noen studenter og greier, og det er kokka, han der snakker vi ikke om. Det er kona til Terry Henkel, og så er det hjelpearbeidere. Vi hadde med oss 10 slike, fordi man får ikke lov til å gå ut i skogen uten at man alltid har med seg 2 stykker. Fordi går man seg vill, så er man borte. Her ser vi leiren. Vi bodde altså i telt og greier, ganske primitivt på sett og vis. Alt er hoppsi av bord og stoler og sånn, det var laget av de innfødte og satt opp på stedet, og så har man store duker over det hele, og så har vi altså har vi vært vårt telt bak der i bakgrunnen, og det ingen fortalte meg, det var at de ikke hadde senger eller madrasser, og ja, på første natta så ligger man altså på et tynt plastflak på bakken, og man snur seg da 500 ganger, men til slutt så sovner man, og så blir man en vane med dette her. Vi hadde en liten generator, og soppen, bare for å si det, vi tørket den ved hjelp av silikagel. Vet ikke noen av dere kjenner den, den forandrer fargen når den blir tørr og sånn. Så vi hadde altså egne gassflasker, som vi gassbrennere, som varmet den silikagelen og sånn, og det var 2 av disse her klerkene som føk fram og tilbake på det der. Her ser vi undertegnede stå og sortere. Problemet var selvfølgelig å få tørket dette, men det brukte vi altså silikagel i disse boksene bortover og holdt da kronisk. Vi er i et klima som er i regnperioden, slik at klokka 3 så begynte, hørte det tordene det fjerne, og klokka 4:30 så regnet det, og når jeg snakker om regne, så betyr det at vannet ramler rett ned. Og det gjør det i 2 timer, og så letter det, og så er alt vann, flyter rundt på leiren en stund, men så blir jo det borte etter hvert da. Men fuktigheten, temperaturen går aldri under 5-26 grader, og det er nesten 100% fuktighet. Så det betyr ikke noe om man går ut i skogen med tørre klær om morgenen, etter et kvarter så er man våt, enten det regner eller ikke. Og det tok jo en 2-3 kilometer, dette er altså 5 kilometer innad grensen, og så gikk vi 3 kilometer oppover til disse feltene, hvor jeg da anførselen ble sluppet løs sammen med 2 av guidene. Den ene han gikk aldri mer enn 2-3 meter fra meg, mens den andre han føyk rundt i skogen og samlet foresopper. Han så jo veldig fort hva jeg samlet og hva jeg var interessert i. Ja, her har vi leiren, der er kona til Terry og doktorgradsstudenten hans og sånn, og så ser vi da soveteltene lå rundt omkring, og så er det forskjellige arbeidstelt. Sånn så leiren ut. Så jeg var der i 10 dager, matstelle for å si det sånn. Jeg er ferdig med å spise tørt rundstykke med peanøttsmør for resten av livet. Og så var det 2-3 retter og ris, kaffe var det rikelig med, det var det hele. Og så hadde vi med 1 flaske whisky, og den skulle holde da til 5 mann til 10 dager. Så hver, når vi kom inn om dagen, så hadde vi det vi kalte i gamle dager i Norge en ankerram, det vil si en liten halv kork å ta. Ja. Men det er utrolig godt, og min kone sa sånn, greide du deg uten rødvin? Så sa jeg, det er utrolig om man greier det. Ja. Ja. Disse folkene her, de samlet sopp hele tiden, for vi hadde soppstuing til denne maten. Det var ofte ris eller makaroni, og så var det noe hermetisk greier, og så av og til fikk vi litt fisk og sånt, men det var helt utmerket. Og så er det greie døgnrytme, for solen går jo ned klokka 6:30, og så klokka 7:30 er det kølamørt. Da ser man ikke noe, så er det bare til å sitte og lese en halvtime av trikkordet, så legger man seg, så står man opp klokken 5:30 neste morgen, og så er det, ja, sånn går det. Sånn ser skogen ut. Man skjønner fort at hvis man går 15 meter til siden og ikke ser stien som går borti her, så hvis man ikke har med seg guider, og disse fantastiske, jeg skjønner ikke hvordan det, første dagen så var jeg sånn, ja nå gikk vi litt til høyre, så jeg får passe på å holde det. Det ga jeg opp veldig fort altså, fordi det var håpløst. Men når jeg ble sluppet fri, så gikk jo jeg rundt i skauen en 2-3 timer, med noen kurver, og disse karene bar og hadde med seg litt noe vann og kjeks og greier.
Og så sa jeg at nei, nå går vi hjem. Så visste de alltid hvor de skulle gå. Det var aldri sånn at ja, mulig, skal jeg gå litt ned til venstre. Nei, det var bare en rett linje. De hadde en utrolig retningssans altså. Så det var det. Hva slags soppe var det? Jo, jeg skal ikke drepe meg kongen, men ikke med graut. Var ikke det han sa, han som ble tvunget til å spise grøt, for han hadde fornærmet kongen. Det skal slippe å få for mange latinske navn. Men slektene innen podocypha, altså steriase i vid forstand, sånn som dere ser her, det altså stilkete sopper med glatt underside, altså du kan si det stilkete corticiacer, da. De var det ganske mange av. Dette er en slags en podocypha nitidula, og stereopsis er en annen tilsvarende slekt som ligner på en discomycete, men er altså ikke det. Symatoderma er også en svær steroidslekt, ganske store fruktlegemer, og på undersiden så er det enten ribber, eller er det ribber med sånne små tagger på, og er opprinnelig beskrevet, den heter Symatoderma elegans, og ble beskrevet av en fyr på Java, hvor det var en nederlender som ble sendt ned, for han, hva heter han nå? Ja, jeg har glemt navnet på han. Men han havna der nede fordi at han hadde rotet seg bort i kona til en general, og det skal man ikke gjøre. Og generalen utfordret han til en duell, og han fant ut at jeg tror heller jeg drar til Java. Og der ble han. Dette er holotypen til Plicatura alba. Det var en sopp som jeg sa at han Terry hadde vært der et 4 år før, dette var siste året av ekspedisjonen til dette undersøkelsesområdet, og han hadde funnet den og sendt den til meg, og så sagt, hva er dette? Jo, det er en ny art, sånn og sånn. Denne gangen så gikk vi tilbake til den stubben, og den var der fremdeles. Så det tok vi da nytt materiale og har kjørt DNA og greier på. Den er ganske flott, flott art. Ligner altså på en steroidsopp, og den er helt glatt på undersiden, og opp etter en sånn stor stubbe. Porosterum er en annen stor slekt som ligner på våre steroidarter, men de har cystidier og ja, kort sagt ser annerledes ut enn vanlige. Det var selvfølgelig mange vanlige sånne sterumarter, arter der borte av forskjellige slag. En som heter Sterum versicolor, som er overalt, ligner litt på en del av våre arter. De er jo vanskelige å skille. Ja, Lentinus er en svær slekt i tropene, det er vel en 30 arter. Altså det er lignende på skivesopper, men de er altså dimittiske. De har altså skjeletthyfer og er egentlig, og det har altså DNA vist, det er egentlig poresopper som har gått over til å være skive. Det er jo slik at lager du et fruktlegeme, så har du liksom, vi skal øke sporeproduserende overflaten, så er det liksom 3 måter å gjøre det på. Det er skiver, pigger eller porer, og det har vel vært utviklet 18 ganger i soppriket. Så av Lentinus er en stor slekt. Heldigvis er det en engelskmann som heter David Pegler, som har laget en verdensmonografi over den, slik at man kan faktisk greie for. Det er litt av problemet når man kommer i tropene. Man må ofte lage bestemmelsesnøkkelen først, før man kan bestemme den. Og det er jo ganske stort arbeid, faktisk, mange ganger. Ja, der har vi andre typer. Det ligner jo da på vår squamosus, eller skjellkjuke på oversiden, men den har altså skive på undersiden, og de har cystidier og greier, så det er ikke så veldig vanskelig å bestemme, faktisk. Og David Pegler er ganske pedagogisk, han har laget den boken slik at du, hvis du er i Afrika, så slipper du også bruke tid på å se på hva som har funnet i Sør-Amerika. Det store skillet mellom de tropiske soppene går jo mellom neotropene, altså skal vi si mellom Amerika og Sør-Amerika, og paleotropene, de gamle tropene. For gjennom millioner av år, også under istiden, så var det sammenhenget vegetasjonsdekke fra Afrika og gjennom hele India og den arabiske halvøy og over til det. Så det er veldig stor likhet i mykoton, for å holde altså utvalget av sopp, da, mellom India og Indonesia og Østafrika. Når du kommer bort til Vestafrika, så blir det litt annerledes. Det er for det første så ganoremotase, altså lakk-tjuke-gruppa, er veldig svær nå, og de ser tilsynelatende like ut, men det som skiller dem er da hvordan da cellene av den lakkaktige overflaten, den består av tette og tette celler, og noen er grenete, det andre er klumpete, og noen er spisse, og så videre, så det er litt karakterer der.
Og så er det jo velsignet at de nesten alltid har sporer, akkurat som skivesopper. Men så stanser problemet der. Dette er, ja, der har vi en annen som heter Humphreya, som er oppkalt etter en amerikaner. Og den har altså sporer som er vel noen av sopprikets største, det er på 30 my. Og det er ganske mye, og de har altså lange sånne rygger på sporene, så det er veldig lett å kjenne. Det er ganske vakker art, og er bundet til Afrika og deler av Asia. Ja, det er ikke så lett å si at dette er en gelésopp, men det er det. Det er jo litt overraskende å finne poroide gelésopper, dette Aporpion heter denne. Og den har jo vært med på å skrive den av nedeni fra Kamerun. Jeg har en kollega, og denne, vi holder på å skrive en stor poresoppbok om Afrikas poresopper, som skal bli lik, dette er litt tekstreklame, som den europeiske, og den skal vel komme i juni, hvis mine planer holder. Og jeg har en doktorgrads, en mykolog fra Kamerun, som arbeider sammen med meg og sender meg sopp, og så har jeg min gamle doktorgradsstudent, Anxious Masuka, som jeg noen har truffet fra Zimbabwe. Så det er vi tre som driver og skriver på det, og det er alltid godt å ha med folk som har engelsk som basisspråk, og fjerne mine verste grammatikalske blendere. Men det er litt overraskende å finne en del gelésopper, altså som har delte basidier i form av poresopper. Slekten Favolacea, det er altså en poroid mycena, for de som ikke har vært borte i slekten før. Den er veldig vanlig i form av masse sånne små fruktlegemer, de er gule, røde, hvite, alt ettersom. Og en av disse artene er nå kommet inn i Europa og sprer seg som ild i tørt gras, og er kommet opp til Frankrike og Italia, så det skal bli spennende å se hvor langt nord den kommer. Men den er altså mikroskopisk, akkurat som at du mikroskoperer en mycenaart. Det er veldig vanlig overalt i tropene. Her oppe har vi jo liksom bare én av denne typen, lett og pore, svoveltjuke, men i tropen er det både to og tre arter, og dette er en av disse som da er beskrevet fra Mauritius, som finnes i Afrika, så er det andre arter igjen i Sør-Amerika og greier, men man ser jo med en gang hvilken slekt man er i, for å si det sånn. Denne soppen her, det er Pseudopiptoporus, kalte jeg den. Den ble beskrevet fra Mosambik i 1914 av en portugiser, og siden var det ingen som har sett den. Dette er det andre eksemplaret. Og den er svær, den veier altså den største eksemplaret. Dere ser jo på den norske tollekniven oppe til venstre, som er veldig karakteristisk rart, har en underlig kombinasjon av amyloide hyfer, dextrinoide sporer og så videre, ikke sant? Det er en sånn merkelig kjemisk sammensetning. Så vi ser jo når folk får kjørt DNA på hvor den egentlig hører hjemme i verden. Porogrammet Atsurica har jeg selv beskrevet fra Mosambik. Det var artig å treffe igjen gamle venner i Kamerun. Den er helt enestående. Det er også en Cortisia C som har dannet porer, for å si det sånn. Den har altså tynne vegger som er sterile. Så det er ikke sånn som en poresopp, så er det jo hymenium på veggene. Mens her er det omvendt. Her er det hymenium i bunn, og så er veggene sterile. Man kan jo tenke seg hvilke krefter er det som har utviklet dette. Er det for at ikke insektene skal komme inn og spise og sånn? Men det er veldig karakteristisk. Utrolig vakker. Farven er... Jeg må jo si det at jeg hadde jo ikke med meg mitt eget kamera, for han Noah er jo profesjonell fotograf, så da slapp jeg den jobben. Og jeg bare sa at de og de bildene må du ta og sånn. Akkurat den der ble litt dårlig da, men det er for noe så er det. Flavodon, flavus, ligner litt på en irpex-art, for å si det sånn. Det er altså en slags tjuke med pigger, også beskrevet fra Java av den nevnte mannen som rømte dit. Så den er også en ganske vakker og fin art. Skiller seg litt fra vår irpex ved fargene og en del andre karakterer, men det er en sånn sopp som man kjenner hvor man er. Og den er pantropisk, det vil si den finnes over hele tropene.
Ja, det er mange arter av Microporus, er en slekt som navnet sier har ekstremt tynne porer, og som har sånne syster som sitter i poreåpningene, det vil si det er hyfer som er svellet opp og er med masse pigger, så det er, jeg fatter ikke hvem som egentlig, eller sier det er meningen at insekter ikke skal komme inn, men sporene skal jo også komme ut. Så det er for å finne sporavtrykk og sånn, så må man alltid samle soppen og pakke den inn i papir om natta og legge den på et papir, da sporulerer den. Hvis man finner den ute i skogen, så er den nesten alltid sporeløs altså, og steril og er ganske vanskelig. Vår sinobertjuke har to varianter av to brødre, for å si det sånn. Dette er en som heter Punisia, som er beskrevet fra Sri Lanka, men som er slett ikke uvanlig i den tropiske regnskogen i Afrika, men er mye tjukkere og større og har andre sporer. Ja, så er det en vrimmel av forskjellige trametaser, trametesarter om man vil. Dette er slekten Datronia. Om den lar seg opprettholde, det er en annen side av saken, men for vårt synspunkt, den heter Caperata, og beskrevet fra Brasil, men er pantropisk. Ja, så er det Hirschioporus, eller Tricaptum, det er altså med vår, den vanlige grantjuka som vi har hjemme, med samme fiolette belegget på undersiden, men det er mye vokser i rosetter og ja, har litt andre sporer også. Perenneporia er en kjempeslekt i tropene. Jeg tror vi har registrert en 25 stykker i Kamerun, og dette er en som heter Stipitata, som jeg beskrev på en kollekt fra Nigeria av en student som sendte den oppover. En ganske vakker art. Den har en tilsvarende bror i Sør-Amerika, akkurat lik, men har helt andre porer, mye større. Så er vi borte i slekten Fomitopsis. Det er veldig sjelden, det er bare en 2-3 arter av de tropene, fordi den har brunråte, det vil si at den bryter altså bare ned cellulosen og lar ligninene være igjen. Det er jo typisk for de vennedbrytende soppene at jo lenger nordover vi kommer, jo mer brunråte blir det, og noe henger selvfølgelig sammen med at i nordlig halvkule så har vi dominans av bartrær, som er dominert av brunråtesopper, mens i tropene er det så å si ikke, og det er nok konkurranseforhold. Jeg sier her, du har ikke råd til å la all maten være igjen på tallerken, fordi at de bryter jo bare ned halvparten av veien, mens resten lar de altså være igjen. Men slekten Fomitopsis, som vi da kjenner igjen hos rødrandtjuka først og fremst, men også hos rotens tjuke som vi så siden, det man finner noen navn. Ja, så er det forskjellige trametesarter, den heter Lactinea, som man kan tro. Det var Bangle Berkeley, han presten som jobbet i Kew, det er helt ufattelig. Han var altså prest hele livet, men jobbet samtidig i Kew, omtrent på full time om kvelden. Så når han var hjemme hos familien, det vet jeg ikke, men han greide han likevel å få 8 barn, men ok, ting skjer. Vi skal nå gå over til en del arter som jeg ikke har navn på, og som jeg heller ikke skal, jeg har lært noen av dem, men jeg har kanskje glemt det eller belemret til meg, for ellers så drep meg kongen, men altså ikke med graut, fordi at i disse ektomykorrhiza-skogene der nede, så er det altså en vanvittig vrimmel av biodiversitet. Terry Henkel og denne gjengen hadde registrert noe sånt som 40 amanita-arter, altså fluesopper, og hadde 25 registrerte arter av kantareller, og sånn er det hele veien bortover. Altså. Problemet er der nede at disse soppene, fruktlegemene, de kommer opp, og det er klart at det er jo, det trenger vel ikke fortelle deg at insekter er en plage i en sånn skog. Både er det innmari mye maur, du kan nesten ikke ta i noe før du får maur på det og sånn, og så er det jo forskjellige flyvende insekter av biller i 18 varianter som spiser opp disse soppene med en gang, så det er liksom det som vi i militæret kalte for hit and run. Du kommer altså opp, står en 3-4 dager, og så blir du borte. Det vil si at du må gå annen hver dag hele tiden for å få oversikten. Og de fant jo stadig nye arter, altså, så det er jo en biodiversitet som er helsid. Så det var mange kantareller. Ja, den slekten Polyporus er i sin normal forstand er ganske stor. Dette er en som heter Nidulans, som er veldig lett å kjenne på grunn av den fantastiske flotte fargen på hatten. Og så har den en svart stilk, som vi kjenner igjen fra sokkjuke og fra
denne her, ja, Melanopus, så heter den på latin, svartfottjukk heter den. Ganske vanlig art. Ja. Her har vi en som heter Quarry, det også en mikroporesart. Ganske vanlig, men lett å kjenne på grunn av det der fine hårete ullaget i forskjellige kranser på toppen. Ja, her har vi en som heter Afinis, som beskrevet fra Java. Her har vi en slektning av soltjukken, som mye, mye større og brunere, men mikroskopisk så de omtrent identiske. Ja, også pantropisk, så dette er gamle, også en brunråte sopp da. Slekten Hexagonia er selvfølgelig oppkalt etter de store porene, og det er også en ganske stor slekt i tropene. Vi har vel bare en art i Europa, en som er kjent i middelhavsområdet, men det er nå hvertfall en 15 arter der nede, og alle ser sånn store ut, og de er velsignet ved at du legger pakker inn i avispapir og legger på et sporeark under, og så om morgenen så er arket helt kritthvitt av sporer. De er tilpasset en enorm hurtig sporeproduksjon når forholdene er til rette. Ja, her er også flere av Trametes datroniarter, de er ganske vanlige der nede. Her har vi en raggtjuke type, men den har altså farvet hattkjøtt og blir tidligere kalt over i slekten Coriolopsis, som nå er blitt kommet inn i Trametes i vid forstand. Men det finnes jo stadig folk som driver og splitter, russerne er ganske gode på dette her etter hvert, fordi og det er noen folk borte i Kanada som har gjort det slik at nå er det snart bare en sopp i hver slekt. Dette gjør jo bestemmelsesarbeidet nesten håpløst. Ørlia Scabrosa, beskrevet av en fyr som heter Mørrel, oppkalt etter hans gode venn Øl, og den er veldig lett å kjenne, for den har alltid sånn et rødt lakkaktig belegg fra kantet fra basis, og så sprer det seg fremover mot kanten. Slekten Echinocete er lignende på våre polyprosarter, men dere ser de der svarte eller brune prikkene på toppen. Det er noen svære, enorme cystidier som kan bli en sånn 150 my lange, og ligner på det som vi skiller i slekten Felinus, av sånne seta, med vakre greiner og greier, og gjør at du kjenner igjen slekten allerede i skogen på denne her overflaten av hatten. Slekten Amauroderma har ikke vi i det hele tatt i den tempererte boreale siden. De er altså stilkete ganodermatas eller flattjuker, men de har runde sporer. Mens noen av dere husker kanskje fra skolen, de av dere som var der, at også slekten Ganoderma har sporer som alltid er liksom litt avkuttet på toppen, truncate som det heter på engelsk. Her er de alltid helt runde, og det er en vakker slekt, som er ganske vanlig i bare å vise. Ja, det er vel en 10-15 arter i Kamerun, og vi ser at de er ganske høye, og de er parasittiske alle sammen. Det vil si at de kommer opp fra jord, altså fra røtter nede i bakken. Mange trodde man at de var saprofytter, men det viser seg at de er parasitter alle sammen. Ofte når man kommer og ser at når treet er dødt, så blir det også sånn at parasitten må jo sørge for at verden får et langt og lykkelig liv. Og da er det slik at når da treet dør på en eller annen måte, så må soppen rømme, og dermed så kommer soppen opp i sånne lange radiære striper hvor hovedrøttene har ligget, for der ligger næringen, og så skal soppen da komme seg over til en annen vert. Dette er Coltrisia grandipora, som navnet heter. Det er altså da en av våre sandtjuke, og den er altså Ectomycorrhiza da. Ja, nå kommer vi tilbake til de der berømte kantarellene som jeg snakket om, som er vrimler, og de samlet av folk og spiste. Her har vi noen andre, så det er jo... Når vi kommer over i skivesoppene, så er det veldig mange, både av slekten, både Ursula og Lactarius, er veldig, veldig vanlig. Slekten Lactarius er jo hvert fall beskrevet en 80 arter i Afrika. Det er en kvinnelig professor som heter Mieke Verbeken i Gent, som er eksperten og har skrevet et kompendium for de som ønsker å gå ut i skogen der nede og begynne å jobbe med det. Ja, her har vi forskjellige typer av der. Der disse bildene er tatt av han Noah, som jo drev ordentlig med skikkelig fotografering. Ja, her har vi også flere andre. Vokstopper var det også ganske mange av.
som jeg sa, at det er forskjellige typer av amanita i alle mulige varianter med stor og lite krager. I par av dem er ganske oppsiktsvekkende, så sier man ja, den må jeg prøve å huske, den må jeg prøve å huske, men til slutt så, ja, så sier man det blir ikke noe av det likevel. Ja, her har vi også noen tilsvarende sånne som man tok bare for å vise variasjonen, og de tok altså opp kontinuerlige bilder og greier, og han, det fantastiske i vår tid er at disse bildene hver kveld, de ble sendt hjem til Washington ved hjelp av satellitt. Det er ganske oppsiktsvekkende altså. Han skulle visst det, Livingston, da han gikk og vassa ned her. Han brukte 3 år på å gå tvers over Afrika. Og det var en mann som døde hver dag. Det er ufattelig at han kom fram. Ja, det har ikke noe med dette å gjøre. Ja. Boletaseer er veldig mye av forskjellige typer. Her ser dere bare en variant. Og da sier jeg takk for turen.